Team of the Season. Hva er det? Åh! Oh my god, no way, vi deader. Åh, fy! Det er Benzema! Benzema! Ok, noe helt sykt skjedde. Jeg skulle lage en intro til denne videoen her, og vise laget mitt nå. Men jeg fikk noen helt syke spillere som dere får se pack-åpningen om et par minutter. Men fy søren, laget mitt er helt sykt. Dette her er laget mitt FIFA 2020. Fy søren, det er for mye. Jeg er på overload her. Fy søren! Så jeg åpner en Team of the Season, Serie A Team of the Season pack. Det har blitt noe av SPC, og jeg grannet så mye etter den. Så blir det spennende, det var jeg for. Nederland. Center back. Oh my god, det er Frey. Oh my god. Det er Frey. Det er helt sykt. Det er en av de beste fra hele spillet. Det er den beste center back i hele spillet. Jeg så ikke det komme. Så åpne en 86 pluss player pick. Ok. Ok, siste packen av American Matchups, la oss åpne den. Oi! Ok, det er board. Team of the Season. Det er jeg jo død, da får jeg... Jeg sender tilbake. Jeg sender tilbake alt jeg brukte på American Matchups. Det er helt sykt, det. Fy faen. Yes! Nå skal vi se, da. Oi. Yes! Jeg trengte med den, da. Jeg trengte med den i plaget mitt. Helt sjukt drit. Yes! Jeg kaller Frankie og Chilini, eller Frankie og Muskie. Det er... Team of the Season? Hva er det? Åh! Oh my god, no way we deader. Åh, fy! Det er Benzema! Benzema? Det er nice. Han går for sånn 300 kvar, den ikke? Oi, Bacon. Frankie eller Chilini eller Biscuit. Frankie, Chilini eller Biscuit. Kom igjen! Åh! Oi, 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 oi! Oh my god, what the fuck? Det er du, det! Åh, fy faen! Åh, 600 kvar! Oi, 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 laget mitt er helt sykt. Kan det være noe? Oi, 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 det er helt sykt. Hva ser vi for her da? Oh, Brusty. Er det Goretzka? Goretzka. Dig dub. Er det Hernandez? Dig. Ok, la oss se. Noe bra. Ok. Ok, nå for litt. Insigne. Nei, det er bra. Det er god, men det er god. Det er god. Det er god. Nå ser jeg da. Stig. Det er død. Trener på. Diego Carlos, trener på. Rett der. Trener på. Ta det. 85-92. La oss se her. Nå kommer vi. Salah.
Samme. Det er så bra. Det er så bra, det. Det er den beste løftet jeg har fått. Litt igjen. Beste løftet jeg har fått. 400... Ja, moments. Renation. Dahlia. Center back? Ok, ok. Kom igjen. En bra, en god. Oh, yes! Oh! Oh! Oh, fy faen! Oh, fy faen! Oh, fy faen! Jeg tenker fel. Allison. Allison? 97? Det er absolutt det. Det er utrata, og vi kan bruke han som kidder. Nei, men det er jævlig bra. Det er bra fodder. Kom igjen, Alverden, da. Å, nei. Å, immobile. Get the time. Nei, vent, ok. Jeg kan ikke bli tatt to ganger i første liga, så dette må være noe. Dette må være noe. Ikke første liga, så den andre. Rashford! Rashford! Det tar jeg. GG! Let's go! Let's go!